God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min navn. Mitt navn er Fredrik, og i dag er jeg tilbake med enda en Clash Royale-video på kanalen. Vi skal ta og spille en liten krone-duell-utfordring, så da tar vi bare og kjører på. Så for dem av dere som ikke vet hva det her er, så skal jeg forklare dere det her litt underveis. Som dere sikkert ser, så har jeg tapt min første, men det er for det her er basically helt nytt for meg. Det her er noe som kommer når det renner 8, og da skal du da velge ditt kort. Jeg vil da ha trollmann. Jeg vil da ha, ok, det kortet der, et eller annet prinsess. Jeg vil ha heks, og jeg vil ha miner. Ok, så rett og slett, det at jeg velger frikort, og har en veldig frikort, så vi bytter en måte på kortene, hvis det gir overhovedet mening. Ok, så da prøver vi. Jeg fikk faktisk golem. Åh, jeg fikk golem, og fy flate, da er jeg sikker på at han her har pekka. Vi får se, jeg starter i alle fall med å plassere pekka her nå, og ok. Den rei han har, den der han, ja. Hva skal vi ta og gjøre da, se? Der plasser jeg ut i alle fall en baby dragon som får ut de der skeletten fra den der gravestenen igjen. Så der da, der kommer vi med det allerede. Ok, men det er for så vidt helt greit. Nå må jeg vel ta ut den der. Han der klarer vel å ta ut tårnet mitt. Så enkelt som det der. Det der tror jeg var litt rett for han. Jeg ga han vel veldig fine kort også. Han har gitt meg en god del fine kort også. Så da setter jeg ut en Goblin Barrier. Nå er jeg veldig spent på å se på hva han her kommer til å gjøre. Han plasser ut pekka, som jeg sa, han har sikkert pekka. Men i alle fall, det hjelper dessverre ikke, kompis. Det der, beklager, men det tårnet der gikk rett og slett ned. Så jeg setter en Witch der. Ikke akkurat et veldig, veldig smart trekk sånn, egentlig, på grunn av den pekkaen der. Men i alle fall, vi får se hva som akkurat tar oss og skjer nå. Jeg har i alle fall litt smart trick med ærme, skulle jeg si. Plasser jeg en princess der, det er princess rekordet der, jeg vet ikke. Jeg har ingen ledgers, eller jo, jeg har en, og det er lava hound-tingen. Ikke akkurat et sånt superbra kort, men det fungerer. Ja, ikke sant. Hallo du, da blir det litt artigere, jeg vet ikke. Hva vi skal ta og gjøre nå? Vi har ikke så veldig mye til... Ja, hva skal jeg ta og gjøre her da? Nå står jeg jo helt fast, jeg må jo rett og slett ta vind på meg. Det er vel egentlig det som er lurest. Nå får jeg jo selvfølgelig vekk den festen, og de skader veldig med pekkaen. Men pekkaen har jo seriøst gått rundt og herjet på hele dekket her nå. Ok, wizarden kommer. Vi får se hva som skjer med pekkaen her nå. Jeg plasser ut en baby dragon. Forhåpentligvis klarer jeg å ta den ut før den klarer å ta witcheren min. Det klarer jeg igjen. Ok, kjempebra. Så den golemen der ble jo egentlig brukt mest til distraksjon, for å si det sånn. Der kommer den selvfølgelig tilbake igjen, og jeg er jo egentlig, har egentlig ikke nubbersjans på den der egentlig. Har ikke det. Jeg må bare prøve å plasse ut det jeg kan av kort. Det er jo så dårlig å plasse ut det kortene her, og det er jo tragisk å se på. Skal vi se litt voreshot her også. Har enda ikke kommet ut av puberteten etter... 5 år, vet du, ja, 20, 8, 9, ja, 5 år da, det er såpass lenge også, ja. Ja, så der ser dere litt hva jeg sitter med. Sånn, der plasserer jeg ut en miner på toppen her nå. Nå skal jeg i hvert fall ha det der lille pushet mitt med miner der. Åh, der kommer den, vet du, der kommer den. Åh, klarer vi å ta den nå, klarer vi å ta den nå, klarer jeg golemen her, jeg. På et eller annet magisk vis så klarer jeg det, men seriøst, den golemen her var jo OP. Men fy flate også på hvor han herjet rundt med PK-kortet. Ok, kjempebra i alle fall, da vant vi første match. Da har vi en win, som er strålende. Vi kjører på i alle fall med en match der. Oi, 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 skal vi se, jeg vil ha den der. Jeg vil ha heksa. Jeg vil ha golem, selvfølgelig. Og Sparky, å fy flate, det her kommer til å bli moro. Det her kommer til å bli ekstremt moro også. Vi er i arena 8, og det her kan bli spennende. Jeg har spilt en 6 i alle fall i sted. Men vi får se, vi får se. Vi har ganske mye interessante kort her også, ser jeg. Alright, alright, alright. Vi får se her nå. Jeg starter i alle fall plasser ut med heksa der, så får jeg i alle fall gjøre mitt første trekk. Så får vi se hva som skjer nå. Hvis den vil i alle fall plasser ut noe. Skal vi se, har han litt såpass noe? Det har han, vet du. Kjempebra. Der, strålende. Han har plasset ut prinsessen der. Skal vi se her nå, i alle kort dere der. Plasset ut Sparky, det var ikke så veldig lurt med tanke på at... har dere her mega-skiten-tingen, toletangen der også. Men i alle fall, vi får, og vi skader så mye poeng. Vi skader så mye med den på den her, men nå kommer jeg til å få payback, vet du. Nå kommer jeg til å skjønne det selv her nå. For jeg har jo selvfølgelig ikke... Jo, jeg har den her.
Jeg skulle selvfølgelig ha noe til å ta ut dem som flyger, skulle jeg si. For jeg har bare heksa som kan ta dem ut. Vær snill, skad mest mulig nå. Du skader så mye den der dragen her, altså. Han skader så mye. Å, fy flate, han skader så mye. Fy flate, han skader så ekstremt masse. Det er... Åh... Det er vondt hjerterota mi å se på. Han har jo lakeira. Han har jo alt mulig. Han har så mye bra kort at det er jo helt... Kjære, jeg har jo så mye høye kort også, vet du. I alle fall, plutselig Sparky. Prinsessa kan ikke stå og hjelpe herre på tullet med... Det er tårnet mitt, altså. Kan ikke gjøre det. Vi får se i alle fall hva som skjer nå. Han kommer garantert å plassere ut... noen flyvetyper, eller hva den kaller det. Noen lakeier av noen slag. Se der da. Perfekt timing, kompis. Du er en flink spiller, skulle du si. Ok, men da er jeg for spent. Jeg skulle gjerne ha kombinert Sparky sammen med Golemen. Da har det selvfølgelig vært konge og knelle bra. Men det har jo selvfølgelig ikke... Hvor rett som... Det var ikke vel, kanskje. Se her, ja. Nå får jeg smitt på punger. Ja, ja da. Hihihi. Hallo. Men jeg tar dem ut. Jeg får dem ut, i alle fall. Ok, så vi har, jeg har i alle fall tatt ut en av tårnene hennes. Så har han tatt ut en av tårnet mitt. Får jeg til å matche opp med Sparky nå. Vær så snill. Vær så snill. Skal vi se. Der kommer pekkene, ja, siden jeg har golemen. Det er sant. Får jeg ikke... Åh, tar litt mer skade enn Sparky der. Nei, for jeg er jo i level 1, selvfølgelig. Å fy flate. Å fy steike. Hvordan skal dette gå? Hva skal jeg ta og gjøre? Skal jeg passe ut golemen her nå? Jeg får det ikke til, gjør jeg det. Jeg har ikke en sjans. Han har tre presser. Å fy flate. Og det er avgjørende ganske nå, vet du det? Det er avgjørende. Vi tatt den matchen her. Jeg må virkelig tenke litt mer fremover, altså, for nå tenker jeg ganske rett frem på hva er det beste, men hva er det egentlig som er lurt? For selv om kortet tar mest damage, så betyr det at det er det smarteste, og da har jeg tapt 2 av 3. Tuller du, og jeg har vunnet 1. Åh, det er flutt. Ok, i alle fall, vi kjører på. Jeg vil i alle fall ha... Jeg skal ikke ha hytta her, det vil jeg ikke ha det hele tatt. Jeg vil ha Zap. Jeg vil ha også... Åh, den jeg vil ha. Wizard, og så vil jeg ha den der, for da kan jeg kombinere det, hvis jeg får noe bra. Ok, i alle fall, nå er jeg super spent på å se hva som skjer. Nå er jeg veldig spent. Han starter med den her, altså. Ok, det skal han få selvfølgelig få lov til. Jeg starter med å plasse ut furnisen her nå, for den sender ut sånne fire spirits, og de tar egentlig ganske mye skade. Så der tar jo halvparten allerede, og det kommer jo stadig vekk hele tiden. Altså, Inferno-tårn, så har han bombetårnet, og han har, ja... Han har en god del gode kort, da, for å si det sånn. Skal vi se, skal starte i hvert fall der, da. Starte med å passe ut Inferno-tårnet der. Ice Wizard heter den her, vet du. Ice Wizard heter det gode kortet her. Inferno-tårnet tar ned... Tar vi kjempen veldig greit. Skal vi se nå, starte i hvert fall passe ut med longen her nå, bare for å fjerne dem redd der, for dem der er hæslige, jeg liker dem i det hele tatt. Der som Knighten, ja, selvfølgelig. Jeg har jo alle sammen på engelsk, så da blir det engelsk. Beklager for dem, dere som har på norsk, men Knight på norsk er veldig ridder. Så da har vi den. Og jeg har slett, ok, jeg har faktisk den der også, ja. Aha, spennende. For da kan jeg kombinere det hvis jeg passer ut. Se her, ja, så passer jeg ut følelsen her nå. Sånn. Der, nå har jeg ikke egentlig ikke alt verdens bra med eliksir nå. Så jeg får bare se på denne går det. Kom igjen nå. Før du klarer å ta ut den her, før det går an. Før det samtidig skjer, skal vi si. Sånn, ja, herlig. Der kom den der bomben fra skeletten som jeg ønsket. Ok. Dette kan jo bli faktisk ekstremt spennende også. Det går ikke så veldig mye fremover, sjokker her. Det er bare han som er der, men vær still. Gjør litt damage da, kompis. Gjør litt damage. For å si det sånn. Men den der kan gjøre å få litt skade. Den der Baby Dragon kan gjøre en god del skade faktisk. Han er ikke sånn supersmart liksom, ikke? Ok, da ser jeg på med 2 furnace her. Nå skal jeg virkelig prøve å få opp meg et sånn skikkelig bra line-up. For å si det sånn, starte i alle fall med Giant-skeletten her nå. Så der er der kommer den. I alle fall, I don't give a damn about that right now. I'm going for the fullest... Der er der som pikket han. Åh, må du være sånn der slem mot meg da, kompis? Kan ikke du bare... Nei, ok, Pekka vil da ikke skifte der. Det vil han heller ikke.
Og kom jeg noe lengre på den der? Gjorde jeg det? Nei, det gjorde jeg ikke. Fikk jeg i hele tatt tatt ut noe? Nei, det gjorde heller ikke. Så der vil jeg si var ganske mislykka. Så det synger etter også. Jeg tror liksom det å plasse ut i følelsen her var et smart track, men til det her da, jeg har jo ikke en sjans å komme meg forbi dere der da. På en eller annen måte, på hvordan skal jeg klare å ha en sjans å få dem der? De skader jo så inhidige som også, vet du. Åh, det er mer som du bedre enn meg, og dere vet du at det er mer som du bedre enn meg. Jeg er jo så fantastisk dårlig i dere spiller her også. Akke en sjans, og da har jeg tapt deg mine tre. Ikke si good game, Johan. Det var ikke et good game. Det er flaut å ta så ekstremt mye og så ekstremt hardt. Det går ikke. Men, jeg fikk allerede på kiste. Jeg har sikkert noen trøstepremie. Yeah, jeg fikk en trøstepremie med bare skit i. Se her, ja. Bare dritt. Fancy kiste, da. I alle fall. I alle fall, jeg synes i alle fall det var kjempeartig. Å spille der, selv om jeg taper så ekstremt mye. Jeg er bare rett og slett dårlig, ja, det er rett og slett det jeg er. Så i hvert fall, hvis du liker videoen, så ta gjerne og legge igjen en tommel opp, ta gjerne og kommentere, ta gjerne og abonner, så får du ta gjerne og legge meg til på Snapchat, ta gjerne og like Facebook-siden min, og følg meg på Instagram. Du finner linker i beskrivelsen, så gjør det i alle fall litt enklere for deg til å komme deg dit. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.